Men så du fikk med deg den rikets tilstand som handlet om oss? Yes, sir. Men du vil reise med oss likevel? Yes, sir. Det beste ferien jeg noensinne har hatt. Det ikke litt turbulens nå? Jeg må tilkalle hjelp på betjeningen. Oi, det var høyt oppe i taket, gitt, med det flyet. Ja, der det taket, ja. Jeg tror jeg bruker blindstokken, ja. Ja, hallo, hvor du svingte? Ja, hvem det? Hvem det da? Hva drama, jeg elsker drama. Nei, livet, dette livet. Jeg tror jeg går en tur bort hit, ja. Bortom her, på drama. Eller kanskje bortom her? Hei. Det litt sol enda, gitt? Det klokka 11 på kveld, det veldig rart. Ja, jeg forsvinner bort med sol her nede. Flamenco-dansing, ja. Jeg synes jeg hører flamenco-dansing. Å, Castagnetti. Castagnetti, hører jeg Castagnetti? Ja. Dette livet. Å, den rita.